mindfulness. Det er jo ikke noe magi, det er ikke noe rocket science. Hva er det som gir energi? Hva er det som tapper meg for energi? Og det handler litt om den balansen. Bli litt klar over dine behov. Hvem er du med dine plusser og dine minuser? Tørre å være seg selv, altså forene seg med den man er. Tørre å være seg selv. Jeg har jo vært over 20 år som aktiv jagerflyger, fordi der er det fokus på prestasjon. Men så er det 20 år i et sånt miljø hvor du skal prestere på høyt nivå. Det gir deg noen utfordringer. Vi er et lag som jagerflygere, og vi skal prestere over lang tid. Jeg tenkte at ja, sånn er det sikkert i fotballen. Så det var litt overraskende å komme inn i fotballkulturen og se at det eksisterte ikke. Og så har vi vært med på å bygge opp det tilsvarende og egentlig endret kultur fra veldig resultatorientert til prestasjonsorientert. Det startet ut som en sånn treningsarena for å lære å snakke om de riktige tingene, mens nå mener jeg at nå er det mer hvor vi faktisk tar tak i reelle problemer. Og i mitt møte med spillere så er jeg veldig tydelig på at det må være villighet. Altså, du må være villig til å prøve. Du må forstå at du er sjef i eget liv. Du må gjøre dine valg, og du må på en måte leve ut dine valg. Så hadde jeg mye fysiske problemer, mye mageproblemer, som gjorde at jeg ikke ville spille fotball mer. Man offret veldig mye for å skulle bli fotballspiller. Det betydde veldig mye. Man trenet veldig mye, man prøvde veldig mye. Og det ble veldig intenst. Og så på et eller annet tidspunkt så ble man så knytt. Man klarte ikke å slippe seg løs. Bjørn er en ekstremt rolig person, ekstremt fattet, stresset aldri. I mitt møte med han så kom jeg mye mer i kontakt med egne følelser. Og sånn som det er nå, så kjenner jeg meg jo så godt at nå er jeg jo komfortabel med mine dypeste hemmeligheter til han Bjørn. Om du har vondt, om du føler et ubehag, om du er redd, om du er alt for selvsikker. Og uansett, gjennom mindfulness, styr fokuset ditt på arbeidsoppgaver og det du ønsker å oppnå. Det er det jeg først og fremst har lært av han. Det er veldig våre, vil jeg si. Vi gjør det her i lag, og vi utvikler det i lag. Men vi sier at vi fokuserer på prestasjoner. Det vil si at det er ingen tvil om at vi ønsker å oppnå de beste resultat, men vi tror at veien inn er å fokusere på prestasjoner. Og det er en veldig befriende måte å tenke på. Det frigjør det litt ifra å sammenligne det med andre. Det frigjør det fra å ha fokus på hvordan kroppen føles ut, eller hva som helst. Det handler kun om å prestere best mulig her og nå. Så det er en klubb i en voldsom vekst, og det er veldig spennende å være med på.